Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og her årets første sticker haul, eller innkjøpsvideo med klistermerker. Som dere vet, så planning en stor hobby for meg og Guro, og vi har det året her nå kjøpt en ny planner. I fjor så hadde vi Erin Condren. Vi kommer til å fortsette å legge disse videoene inn i samme spillelista som Erin Condren-videoene, så dere har tilgang til alt der. Men i år så skal vi ha Happy Planner i stedet. Det er noe av det samme, bare at det er litt sånn... Det er litt mer, for du kan kjøpe egne pakker og sette inn i de plannerne her. Vi har en video der Guro har gått gjennom planneren, så jeg kan linke den under her. Fordi at her kan du sette inn hvor mye du vil, og du kan også ta ut sider. Så derfor så synes jeg at den her er litt... Sånn sett så er den litt bedre, men det gjenstår jo å se nå hva jeg synes om... På en måte om ukes... opplegget da. Her ser dere månedsoversikten, og det er jo så å si det samme som i Erin Condren, bare at den her var på andre siden. Jeg tror disse rutene er litt større. Nå har jeg bare tatt opp desember måneden for å vise dere. Jeg vet at det finnes butikker som selger disse pyntesetta til Happy Planner også, i forhold til Erin Condren. Det fikk jeg vite av noen av dere som så på videoene våre og kommenterte noen linker. Når det da gjelder ukesoversikten, så ser den sånn ut. Du har en annen farge på helgen, som igjen ikke gjør meg veldig mye. Du har notatsiden, du har mindre plass her nede, for her har du et lite notatsted i Erin Condren, men bortsett fra det så synes jeg vel egentlig faktisk at jeg synes det her er penere. I begynnelsen av hver måned blir det, for det her er da for februar, så får du en sånn oversikt som du kan fylle ut med bursdager, noe mål for måneden, viktige datoer, og så har du også en sånn liste her som du kan skrive ned hva du leser, hva du planlegger, hva du ser på, om det er for eksempel en spesiell oppskrift du har lyst til å prøve den måneden. Så den her blir veldig grei for meg, for vi kan ta litt sånn små notater med tanke på favorittvideoene våre. Dere vil jo helt klart se mer til den planneren her etter hvert som året går, fordi det er den nå vi skal bruke. Vi skal være flinkere til å filme litt flere plan with me's og sånne ting. Så dere vil absolutt se den her dukke opp, men jeg tenkte at jeg nå skulle vise dere noen klistermerker som vi har bestilt til Happy Planneren. For det første, når det gjelder sånne dekor-klistermerker, så kan man jo selvfølgelig bruke ting man hadde til Erin Condren også, for det er jo ikke noe som er målt til Erin Condren. Så jeg har noen sånne oppvask-klistermerker her fra Oh Hello Stationery Co. Så har jeg noen sosiale medier-klistermerker fra Viking Design, som er en norsk butikk. De har jeg kjøpt ganske mange av, fordi at jeg og Guro er jo ganske mye på sosiale medier, så jeg tenkte liksom det at de her kan være fine bare til å pynte opp, eller hvis det er noe man må huske på. Fra Sticker Sunshine så har jeg disse kamera-klistermerkene som jeg bare synes var helt fantastiske, som jeg da kan bruke hvis det er noe spesielt vi skal ta bilder av til bloggen, eller hvis vi skal ha en litt sånn morsom photoshoot med venner eller med mamma eller noe sånt nå. Første butikken jeg har fra er Isabelle the Owl. Dette er en butikk jeg aldri har bestilt fra før med Erin Condren, men jeg satt og søkte etter, for jeg ville ha noen butikker og ha noen klistermerker til Happy Planneren også. Det jeg har gjort er at jeg har bestilt noen set, og så har jeg bestilt to av hvert, sånn at jeg og Guro har likt. Vi skal prøve nå det året her å være flinke til å ikke bruke like set på samme uke, for da blir det litt mer interessant for dere hvis vi filmer en plan with me. Det her er da det første settet, som er litt sånn pastellfarger og litt svart. Så det her er da de fullboksene. Så har du enda et ark med fullbokser, men som er da sånn du kan bruke for eksempel i kombinasjon med sjekklistestripene. Så kan du sette den oppå der, så får du på en måte en sånn full sjekklisteboks, sånn som man ofte har til Erin Condren. Her har du bare weekend-klistermerke og to-do, og så litt sånne småstriper som du kan bruke til andre ting. Jeg merker at hennes set er satt opp litt annerledes enn det vi er vant til med Erin Condren, men jeg vet på en måte ikke om vi kan forvente å få det samme
til Happy Planner, så derfor så må vi bare finne ut hvilke butikker som har de beste setta og sånne ting, men det jo noe som man bruker lang tid på. Det gjorde vi også med Erin Condren, så man må bare komme seg inn i den planleggeren man skal bruke. Neste settet litt mer fargerikt. Da har du To Do Little Things og Today Headere. Det her jo litt sånn likt som det var i Erin Condren, så det liker jeg veldig godt. Fullboksene. Og så har du da sjekklister og noen halvbokser. Flere sjekklister og litt sånn washi strips og sånne ting. Siste settet ser ut som jeg satt opp på samme måte som det jeg hadde i stad, men det litt andre farger. Så overskriftene, washi tape og litt sjekkliste. Weekend klistermerke, litt pynt, halvbokser. Og da de hele boksene, den kjolen var jo veldig fin. Jeg linker alle butikkene i infoboksen under. Neste fra en svensk butikk som heter Novation, tror jeg alle sier det. Og der også har jeg bare kjøpt litt grann pynt. Det her min absolutte drømmebil, så når jeg så at hun hadde klistermerke med dem, så måtte jeg jo selvfølgelig ha det. Så jeg bare kjøpte da en til meg og en til Guro. Det her den lille freebien som vi fikk med i bestillingen. På grunn av Guro så glad i is, så kjøpte jeg ett ark til vårt vær med is på også. Så kommer setta jeg har kjøpt. Det her da pynten til det første settet. Du har hele bokser og halvbokser, eller det her blir sånne kvartbokser i Happy Planner, det vet jeg ikke. Og så får du to weekend-klistermerker. Du får igjen mer helbokser og overskriftene her nede. Også litt sånn dekorasjonsklistermerker til slutt. Her får du faktisk en kombinasjon, så jeg lurer på om de setta her ment for to uker. For du får åtte sånne ombre sjekklister, og så får du også disse sjekklistestripene. Så de her setta kan du faktisk ha i to uker hvis du ønsker det. Og så kjøpte jeg det settet her. Det blir kanskje litt mer til sommeren eventuelt, men det da med vannmelon på. Og da har du helboksene og halvboksene. Her får du bare ett weekend-klistermerke, så det her tror jeg bare for en uke. Overskrifter og mer helbokser. Altså, du får en hel haug med sjekklister, så jeg tror du kan få to uker ut av dette her. Og så får du bare litt sånn washi strips i bånd her, og så har jeg da bare ett til av hvert sett, som til Guro. De neste to setta fra en butikk som heter Beautiful Planning. Det her satt opp litt annerledes igjen, men jeg tror faktisk jeg likte disse setta, på en måte hvordan de satt opp og hva du har med i settet, veldig godt. Du får ett ark med forskjellige sånne dekor-klistermerker. Så får du ett der du faktisk får med sånne hydrate-klistermerker. Ja, Guro er veldig glad i å bruke de her, men det veldig sjelden du ser at det kommer med i settet, for det som regel sånne ting du kjøper ved siden av. Så har du weekend-klistermerke. Så har du et helt ark med forskjellige sånne sjekklistestriper. Og da får du åtte stykker av hver farge. Så her har du potensial til å få et sett til å vare i hvert fall to uker. Du får et ark med rosa overskrifter, og du får et helt ark med grønne overskrifter. Så hvis du vil ha annenhver, om du vil ta en grønn uke og en rosa uke, hva du vil, så har du faktisk to uker her. Du får også et helt ark med disse kvarte boksene eller halvboksene, og så får du da åtte av de fullboksene. Det her satt opp på samme måte, men det litt dusere farger. Du har blå og rosa, sjekklister, halvbokser. Det her et litt mindre ark med halvbokser. Så har du da disse hydrate-klistermerkene og litt av ikonene og weekend-klistermerke. Her på det settet her så får du faktisk med sånne striper som du kan dekke over toppen på, sånn at du kan få toppen til å matche settet der også. Det likte jeg. Overskrifter og Little Things klistermerker. Det her første settet jeg kommer over som det jeg faktisk følger med. Og det synes jeg alltid veldig greit å følge med, for at da matcher det resten av fargene. Og så har du da selvfølgelig helboksene. Siste butikken Pau og Ari Designs. De setta jeg har bestilt fra den her har jeg sett for lenge siden. Men så
bestemte jeg meg for å vente med å bestille dem til jeg visste hvilken planner jeg og Gud skulle bruke neste år, for jeg ville ha dem til den planneren. Men det her er jo da selvfølgelig ikke sett da, men jeg bestilte et sånt med sånne drikkeglass, for jeg synes de her er så utrolig fine. Så er det et ark hvert til vårs med sånn sosiale medier type ting, for jeg synes det her var en litt annerledes måte å vise det fram på, og annerledes klistermerker. Jeg viser settet til Guro først, for jeg har kjøpt to forskjellige. Det er da Frozen tema, så du har Guro sitt som er da blått basert, fordi Guro sin yndlingsfarge er blå. Da har du overskriftene, du har weekend klistermerke og halvbokser, og så får du med faktisk noen sånne bokser her til den sidelinja som du har habits, og så har du noe du kan velge selv. Dette kan vi for eksempel skrive YouTube-videoer, og så har du da hydrate klistermerkene her. Her har du washi tape og little things klistermerker, pluss at de har også filmeklistermerker, hvor kult er ikke det? Selvfølgelig, det her kan jo også være at du skal se på film, men for oss som filmer mye videoer, så er jo det veldig greit. Så har du checklist-bokser, som jeg også liker at det følger med bokser, og ikke bare de stripene, fordi at jeg liker jo innimellom å ha det de kaller no white space, og da er det veldig greit å ha de boksene der. Og så kommer det beste med hele greia, og det som gjorde at jeg falt for det. Se på de fullboksene her. For å være helt ærlig så vet jeg ikke hvem han her er, men det er jo ikke et offisielt Disney-set sånn sett, så de har vel bare funnet på en karakter. Men de er jo så utrolig vakre. Altså jeg falt pladask, for å si det sånn. Settet jeg kjøpte til meg er da et Anna-set, fordi at det var basert i grønt, og grønn er jo yndlingsfargen min. Her har du da samme arke med overskriftene, weekend klistermerke, disse boksene til sidelinja og halvboksene. Du har washi tape og little things, og jeg liker det at du får faktisk ganske mange little things, så det passer bra til mye. Så har du checklistene, og så kommer da igjen helboksene, og de er utrolig fine de også. Jeg bare absolutt digger de settet her. Jeg må si det at de er jo ikke, altså de har vel ikke lov til å gjøre dem helt like, men jeg synes de er såpass like at jeg liksom, åh, og jeg elsker jo Disney, jeg elsker Frozen, filmen er jo så utrolig bra, men de har klart å tegne dem så utrolig pene at jeg bare, åh, jeg gleder meg til å bruke det. Det kommer helt klart Plan With Me's på de setta her, og mange andre av de setta jeg viste i den videoen her, men det er i hvert fall det vi har kjøpt til planneren vår nå forløpig. Vi håper det at noen av de norske butikkene skal begynne å lage klistermerker til Happy Planneren de også, fordi at det hadde vært veldig greit for oss å få det fra de norske butikkene, for vi liker egentlig best å handle på de norske butikkene for å støtte på en måte de som er hjemme da, for å kalle det det. Og vi kommer til å få mange fine uker med det her. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her, og så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det!